Finnes det frihet for meg, og hvordan kan man få tak i den? Det har vært det store spørsmålet som jeg har lagt under disse ulike klippene her, og vi har sett på det at det er helt avgjørende at den virkelige frihet finnes bare i den virkelige sannheten, og den virkelige sannheten er den sannheten som Jesus Kristus viser og er. Og det er særlig to områder vi trenger å tro sannheten på, nemlig sannheten om Gud og sannheten om den vi er. Men hvordan ser egentlig dette praktisk ut i livene våre? En av de bibelske forfatterne, Paulus, han skrev et brev som heter Romabrevet. Og han skrev i det 12. kapittelet og det andre verset, så skriver han til kristne for alle tider, bli ikke dannet lik denne verden, men bli forvandlet, og hør egentlig, bli frigjort ved at sinnet blir fornyet. Det han egentlig sier er at vi trenger å bytte ut løgne som leder til fangenskap, med sannhet som leder til frihet. Men hvordan ser dette ut i livene våre praktisk? Jeg husker når jeg gikk på videregående, så var det en krevende tid for meg, mye på grunn av angsten jeg møtte på innsiden, spenninger i tanker og følelser. Og jeg husker jeg hadde veldig mange frykter og veldig mange løgner som jaget meg. Og jeg husker at en dag så var jeg så lei alle disse tankene, jeg var så lei av å bli jaget av det, så jeg tok et papir, og så skrev jeg løgn på den ene siden, og laget en strek på midten, og skrev sannhet på andre siden, og så skrev jeg de ulike løgnene, Daniel, du kommer alltid til å kjempe med frykt, og så skrev jeg på andre siden, frykt ikke, for jeg er med deg, og tok et bibelvers. Og så gjorde jeg det nedover, Daniel, du kommer aldri til å bli gift, husker jeg fryktet. Og så skrev jeg, salme 34, den som søker Gud skal ikke mangle noe godt. Og det jeg gjorde var at det praktisk, så tok jeg løgnene og erstattet de med det som var sant. Og så tok jeg den lappen etter hvert, hengte den opp over sengen, så hver morgen før jeg dro på skolen, og hver kveld før jeg la meg, så fornyet jeg sinnet i disse sannhetene her, og byttet aktivt ut løgnene med det som var sant. Og jeg sier at det egentlig finnes en treveis steg til frihet. Det første er å erkjenne. Det første steget er at du er nødt til å erkjenne, vet du hva? Jeg kjemper med disse løgnene. Jeg kjemper med dette som jager meg. Fornektelse er en frukt av frykt. Så det at du fornekter er ikke en god ting. Vi trenger å erkjenne at sånn er det. Jeg har disse tankene, jeg har disse følelsene. Men så stopper det heldigvis ikke der. Man kan få lov til å erkjenne, men det neste steget er omvende. Så det at man kan tenke, jeg har trodd disse løgnene her, jeg erkjenner det, men nå omvender jeg meg og sier at jeg har lyst til å tro noe annet. Og så må man det tredje steget bekjenne, ta til seg alternativ sannhet til å erstatte de løgnene som man har trodd tidligere. Det er da helt avgjørende at man bytter ut løgnene med det som er sant. Jesus sier i Johannes evangelium, det 8. kapittelet og det 32. verset, så sier han at dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal sette dere fri. Og da har jeg lyst til å si til deg, du som har vært med oss og sett disse ulike snuttene her, at Guds sannhet er sterk nok for å sette ditt liv i frihet. Ikke tro løgnene som sier at det ikke finnes frihet for deg. Det gjør det. Og hans sannhet har holdt for meg, og holdt for millioner av andre mennesker sine liv gjennom tusener av år, og det vil holde for deg. Du skal få lov til å kjenne sannheten, og sannheten vil sette deg fri.